Jeg heter Kristin, og jeg vant da jeg ble født. Jeg ble født i Norge, et av verdens tryggeste land. Jeg har alle muligheter foran meg, men dessverre er det ikke alle som har det. Jeg har vært i Tanzania for speideraksjonen sammen med Flyktninghjelpen. Det er noe av det vanskeligste, men også noe av det fineste jeg har opplevd. Hvert år samler speidere fra hele Norge inn penger til ulike prosjekter for flyktninger. I år går de pengene til de som har flyktet til Tanzania fra krig og utrygghet i nabolandene Burundi og Den demokratiske republikken Kongo. Men hvorfor trenger de vår hjelp? Mer enn 350 000 mennesker har flyktet til Tanzania. Halvparten av dem er barn, og av disse barna går halvparten på skole. Evrin er 11 år, og hun har flyktet fra hjemmet sitt i Burundi. Når hun er sammen med vennene sine, så ber de til Gud. Og det de ber om, det er å ikke bli sendt hjem. En av de jeg møtte var Josef. Han elsker å danse. Han hater å se at elevene er lei seg eller redde. Derfor er han lærer, for han vil gi barn og unge glede og håp gjennom dansen. Norge er et av verdens tryggeste land. Vi får gå på skole, og vi har alle muligheter foran oss. Når vi samler inn penger til speideraksjonen, går det til Josef, Evelyn og de andre elevene. Til for eksempel skolebøker, klasserom, lærere og trommer. Slik at de, sånn som oss, får gått på skole og får mulighet til en bedre fremtid. Vi er med på speideraksjonen fordi vi bryr oss.